tied up. 드랙 겁먹지. 그래. 나이스. 드랙 겁먹을 때 살로메오면 랭기란 랫도가 보여드러. 마르켄 디스쿠테야 리이베라. 오스 아이 나난 One friendly operator remaining. Protect the biohazard container. Stop the hostiles from securing the container. Down to 15 seconds. Quanto è vero? Non ce l'avevo un pistol. 5 seconds to go. 5 seconds left. Prevent further access to the biohazard container. Nice! Oh, damn, I'm gonna like it. Friendly is victorious. Hostile eliminated. He's dead. Right through the skull. Through the skull? Through the skull? Son, go to the skull, but they have two skull. Fyde skull. Gisse skull. Rolfen ligger på truppen altså. Til og med Mark er to kills. Find the biohazard container location. Det er ikke ofte hår. Det er ikke ofte mulig her. Ikke ofte farlig. For å spille ikke Siege! Ikke enda, nei! Ikke enda? Nå, han pappa er ikke helt god på Siege. Nei, men du sa ikke enda, så han skal begynne å spille. Selvfølgelig skal han, nei. Oi, svarte jeg, ok. Jeg skal drive Aria enemies, eller noe annet, for jeg... Ingen som vet hva det er, eller? Du rett og slett er ikke spå. Fuck ja, niggas! Har vi begynt med en ny match nå, eller har vi... Det er samme matchen, Mark. Ok. Nei, for det stod round 5, og spesielt står det... Åja, ja, ok, klart. Over time, ja. Hva drar vi? Hva veier da? Å, faen, jeg skulle bare kjøpe det. Hva er det? Jeg ser... Hæ? Hullet... Nei, jeg går ikke nær det her, ok. Fy flate, det skremte meg. Ok, ok. Åja. Mark ikke går da. Ah, nei, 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 ah! Fuck, ass. Nice. Hello? Faen, jeg tror noe skjøt med deg, da føler jeg faktisk ikke. The biohazard container has been located. Ai. Vent da, jeg håper ingen er der inne, så kan jeg fjus. Nei, å, kom. Pass på. Fitte faen, altså, drit. Åh, fy faen.
Christ, motherfucker! Yeah. Shit. 15 seconds remaining. Nå håper jeg disse skillsene mine er gode til å... Nei, jeg rekker ikke. Nei, jeg tenkte jeg skulle gå bort og lage et hull i veggen og gå inn liksom. Jeg så at det går ikke til å rekke. Hva er det barrel storage da? Nei jo. Mark? Mhm. Nei. Hva? Hm? Du sa noen mitt, og så skulle du sende noe. Biohazard container. Nå? Det skulle være sånn navnet med det. Ok. Tatt det. Ja. Det skulle være sånn navnet med det, ikke sånn at det var. Det er lurt med det. Ja, det gjorde jeg. Tatt opp alle nummer. Skulle du si jeg er dum? Det er en kul måte. Op 4 drone has found a biohazard container. Jeg dum på en gul måte, da. 10 seconds remaining. Op 4 has located the biohazard container. Ambush set. Stay clear. You can stop worrying about grenades now! Musikk. Søster. Dør opp. Åh! Dør opp. Fy svart. Skal den lyse i den? Fuck. Hvor er jeg? Nei, det er fjusa. Nei! Åh, svart den da. Ja. Jeg legger bak et skjold, men... Ja, jeg tok han. Fy faen, jeg er inne. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. One friendly remaining... Nei! Prevent further access to the biohazard container. Mission failed. All friendlies were eliminated. RJ? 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 Hello? RJ? Er det sånn genser du snakker om? Den mamma hadde før. Sånn genser du snakker om? Adidas. Er det sånn genser du snakker om? Ja. Eller... Gjorde du det? Jeg liksom nettopp søver med et uheld på toppen min. Du er så ekkel. Det er liksom som din. Eller dine, da.
Marco har brumpa, Marco har brumpa. Ja, nå sa du det, nå driver du bomba med. Nå driver du bomba med. Gjør det virkelig, du. Mark, du lukter bare drit. Ja, jeg lukter ferdig. Du lukter kronisk drit. Du lider av kronisk drit. Dere lukter uteligge, så... Og er noe galt med det, kanskje? Hæ? Er noe galt med å ligge ute da, Mark? Hæ? Kanskje jeg liker å være på camping? Eller ligget på gata? Ja. Ok, hvis jeg stinker, da skal jeg dampere litt med parfyme. Hvor er parfyme? Ja, det er kult sånn, av prompe, Mark. Lukter litt bedre. Nei, alltid, ja, ok, alltid en forbedring. Nå er noe tom. Selv om at dere lukter drit. Jeg blir med, Rolf. Ja, jeg også blir med så lenge Mark ikke blir med. Han lukter noe så ekkelt at dere... Så lenge mor ikke blir med. Oi. For hun kan jo ikke bli med så sikkert. Det var nok en. Ok, jeg går fra andre siden. Hold han litt utenfor. Ja, det var under skjoldet, ja. Ja. Under skjoldet. Prøv å få oppmerksomhet der, da. Jo. Ikke røst opp, Mark. Uansett hvor faen jeg er, ikke røst opp. Fuck, altså. Hæ? Hvor er han kommet fra? Og opp i taket. Jeg tror han kom gjennom murveggene. Jeg skjønte ingenting. Se trynet deluks. Drepte en teammate også kanskje, det gjorde jeg sikkert. Åh, fitte! Jeg ble akkurat skutt her. Åh, det er en nitro cell. Ja, faen. Åh. Hva faen skal jeg gjøre, hæ? Hva faen skal jeg gjøre, hæ? Skytte alle sammen. Ja, faen, jeg var skjoldskytte. Hvor er det en defender med skjold? Hæ? Tilfra han lider av kronisk kønt. Men jeg tilfra han ikke.